Det største problemet har nok vært at jeg har vært en selvsentrert idiot, tror jeg er nok det største greia, som har ikke vært så glad i å stå i virkeligheten og akseptere ting, og derfor har jeg ikke rettferdiggjort meg selv mye og brukt mye tid på flukt. Olle! Abu! Nei! Ok! Jeg skal gifte deg, altså, kompis, kjære. Ja, bror! Hør du løper! Mamma sa i stedet du damer der, så best om du blir hjemme. 240 på asfalt, du snart kommer, jeg snart kommer. Pikachu på Audien, you hurt. Sannhet, takler ikke sannheten, bare glem det. Få gode folk er bare... Folk snakker om du skal gifte deg, du er her og der, jeg ser deg i hamster. Folk snakker deg høyt, lavt, høyre, venstre. Fleste liker dealen til deg, prisen å betale. Det er ikke kniven som gjør vondt å rense såret, er det harde. Alle hater Chris, alle hater meg. Alle hater Chris, alle hater Chris. Alle hater meg, alle hater Chris. Alle hater Chris. Alle hater meg, alle hater Chris, alle hater Chris. Ja, jeg har krystaller inn i lomma mi, gir meg masse energi, leve hippie liv, meditere, sette fri. Sjekk den da. Hæ? Let's go! Hæ? Nå skjer det, ass, bro. Det skjer, du kommer ikke til å angre, jeg mener deg, du vet. Vi er med deg, ass, vi er med deg. Bro, vi er med deg. Kom. Hele veien, bro. Vi bor, man. Ingen er høyere enn blokka, ass. Har du hørt om noen som varer for evig? Ikke jeg, så jeg lever så vilt jeg kan. Har du hørt om noen som varer for evig? Tror ikke på det, så jeg lever for dumme valg. Hallo, hallo, ja det er meg igjen. Kan jeg komme inn, eller er det for sent? Hallo, hallo, ja det er meg igjen. For hele angsten, ja den henger igjen. Tror jeg vet hva jeg gjorde i går, vel? Kjære alle sammen, velkommen. Vi er samlet her i dag for å vie to sjeler under himmelens åsyn. Chris har endelig funnet noen som ikke hater den. Gratis. Og da er vi klar for å ta imot bruden. Blir det bishen her? Er det hun eller? Det er ikke han. Så hva er klokka? Har du noe etter jeg har på kråka her? Jesus. Hva er det som ikke kommer da? Henrik, kan du ringe hun? Kan du ringe hun? Jeg skal fortsatt ha dette her, da. Om han kommer eller ikke. Jeg er et synkende skip, Titanic. Jeg er et synkende skip, Titanic. Jeg er
Fullt glass, eller? Ja, vi bare fyller opp, fyller opp, fyller opp. Jeg tror jeg bare har glass selv, altså. Det er det sykeste jeg har sett, liksom. Følg med, ass. Men dette er sykt. Du filmer? Ja, bra da. Store dag, Dabo. Jeg gruer meg litt til den talen, altså. Den er styrke, liksom. Ape Chris? Ja. Han er litt kjip, liksom. Han er litt dust, altså. Kom, Juju! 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 Ok, folkens, selv om det er ikke helvete, så er jeg nødt til å si noen ting, ass. Nei, der gir meg statue i frøyneparken. Helt naken, samme sin av tagger. Gi meg noe som virker, gi meg noe som sparker. Ikke se noen puppe, jeg vil se noen farge. Eneste kant jeg gjør er trekant. Eneste vest jeg gjør er vestkant. Tar vi Tessin eller Vespa? Hun vil ha ekte negger, ikke Tesma. Alle hater kryss, alle hater kryss. Ingen hater kryss mellom meg. Alle hater kryss. Fuck that guy. Come on, vi skal up tonight. Fuck that guy. I en foreign whip that I drive to survive. Er du bad nok, bitch, bare slide den vei. Come on, yeah. Hoppy and ride to mine. Hoppy and ride to mine, let's go. Doktire, doktire, doktire. Er i Miami, er i Miami. Doktire, doktire, doktire. En jævla psykolog kan fikse det jeg føler på nå. Du var det lille som ga meg håp om at kjærlighet finnes i en vakker form. Og sånn er ikke morsomt når du vet at vi aldri ses igjen. Du dro på en evig ferie, men du vil alltid være i minnet mitt når jeg gjør kunsten som du lærte meg. Tatt noen ecstasy, bli på en hjørning. Tatt noen ecstasy, bli på en hjørning. Fuck it, jeg er fri. Fuck it, jeg er fri. Fuck it, jeg er fri. Tatt noen ecstasy, bli på en hjørning. Tatt noen ecstasy. Vi på en gjøvning. Fuck it, jeg er fri. Fuck it, jeg er fri. Fuck it, jeg er fri. Ja, bestemor er død. Savner henne sant. Hvor høy må jeg bli for å treffe himmelen og gi henne en klem. Abu, er du married nå eller neger? Se, motherfucking doble dress, chilleren. Diamanter og sånn på dressen, jo. Nigga, dressjakka de danser, man. Klak, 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 sånn. Det er sånn, klak, klak, klik, klak, klik, klak. Men bro, ikke glem at vi ikke svetter sånn, bro. Ikke gift deg, man. Come on, man. Du vet hvordan de gatene her er, man. Plutselig vil hun ha halve formen din, bro. Hæ? For det var noen som sa til meg, du må føle kjærlighet i deg før du kan elske noen andre. Det var noen som sa til meg, du må føle kjærlighet i deg før du kan elske noen andre.
Det største problemet at jeg har vært en selvsentrert idiot, og jeg har ikke vært så glad i å stå i virkeligheten og liksom akseptere ting. Og derfor rettferdiggjort meg selv og brukt mye tid på flukt. Kommer ikke hjem igjen, det blir for langt. Festen over nå. Sammen en siste gang. Så bare si, si, si for hele byen. Kanskje det noen, noen, noen som må høre hemmelig. For å finne hav, hav, hav til å leve sitt liv. Så bare si. Sing så høyt du vil. Så høyt du kan, ja, hei. Kan ikke komme hjem igjen, det blir for langt.